fan är du? Hvorfor svarer du ikke når jeg ringer til deg? Og hvorfor har du tatt av location på mobilen din? Jeg må vite hvor du Vet du hva? Jeg orker ikke mer. Jeg må komme meg vekk. Du vet hva som vil skje. Fort deg. Vi har ikke mye tid. Ok.